Heisen alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny vlogg her med meg i dag. Jeg tenkte at i denne vloggen her, så skulle vi da gå gjennom en sånn vitsebok som henger på doen hos oss. Det er fra den gøyale dustboka. Jeg har faktisk ikke gått gjennom noe her nå. Før nå. Så jeg gleder meg veldig til å se de vitsene som er her inne. Jeg leste første vitsen og tenkte bare, vet du hva, dette var min humor. Dette må jeg ta en challenge av. Så jeg skal prøve meg på try not to laugh. Jeg kommer til å faile hardt på det. Men vi prøver i alle fall. Så det første kapittelet i boka her, det er jo verdens dårligste vitser. Så jeg burde jo først og fremst tenkt at hvis det er verdens dårligste vitser, så burde jeg være bankers. Dette burde ikke være morsomt. Men jeg leste første vitsen og bare, ok, det er min humor. Så da prøver vi. Første går sånn. To mobilmaster møttes oppe på et tak, ble forelsket og gifte seg. Selve seremonien i kirken var ikke noe å snakke om, men mottakelsen etterpå var kjempegod. Ok, jeg sliter allerede. Dette er så tørt. Jeg må nesten finne meg noe å drikke. Vet du hva, jeg gjør det. Finn meg noe å drikke. Se på vits nummer to. To startkabler kom inn på en pub og bestilte to øl. Ok, jeg skal servere dere, men ikke start noe, sa bartenderen. Å, herregud. To finnere kom inn på en pub og bestilte to øl. Ok, dere skal få servering, men ikke finn på noe, sa bartenderen. Å, herregud. Den usynlige mannen gifte seg med den usynlige kvinnen, og den barna deres var ikke mye å se på det heller. Ok, jeg må kutte ut den der try not to laugh, fordi det her funker ikke. En svensk dame fikk tvillinggutter, Lasse og Bosse, som hun ikke klarte å oppdra, så de ble adoptert bort. Lasse kom til en familie i Kiruna, og Bosse til en familie i Malmø. Mange år senere sender Lasse et fotografi av seg selv til sin kjødelige mor. Da hun mottar bildet, sier hun til mannen sin at hun ønsket også å ha et bilde av Bosse. De er tvillinger, svarer mannen. Har du sett den ene, så har du sett den andre. Sånn, jeg var så tørr at jeg må ta meg litt drikke. Ok, den neste her var faktisk dårlig. En dyslektiker kom inn på en bra og bestilte en rød. En mann kom gående med en bit asfalt under armen. Hvorfor går du rundt med en bit asfalt under armen? Spurte kameraten hans. Så den ikke er i veien, sier mannen. Å, herregud! Hva er grønt, og hvis du får det mellom tennene, så dør du? En grønn bil. Å, Jesus. To kannibaler spiste en privatdetektiv, da den ene sa... Synes du ikke det smaker litt muffins? Og så var det han som skulle kjøpe seg en kamuflasjedrakt, men ikke klarte å finne en. Åh, Gud i meg. En mann våknet opp på sykehuset etter en alvorlig ulykke. Doktor, doktor, jeg kan ikke føle beina mine. Det er ikke så merkelig. Vi har amputert begge armene dine. Det er noen dårlige her, altså. Hva i alle dager er det her? Er du allergisk, bør du unngå å spise ekorn ettersom de kan inneholde spor av nøtter? Den her kjente jeg faktisk ikke. Den dårligste sjåføren i India heter mann med hatt som er Gandhi. Jeg skjønte den ikke. Mann med hatt som er Gandhi. Mann med hatt. Hva har det med dårlig, da? Er han kettet? Hva er rødt og dårlig for tennene dine? En murstein. To venner var på en hytte da den ene hørte noe nede i kjelleren. Har du mus i kjelleren? Spurte den ene. Nei, det er kjellerlemmen, svarte den andre. Ok. En ungdom spurte en gammel mann. Har du bodd i Oslo hele livet? Ikke enda, svarte den gamle mannen. Han har faktisk rett. Han hadde ikke da levd hele livet sitt. Jeg syntes livet var et stort hinder, men til slutt så kom jeg meg over det. Hørte Paris! Vet du hvem Quasimodo er? Nei, men det ringer en bjelle. Da jeg var yngre, var jeg veldig usikker, men nå er jeg ikke lenger sikker på det. K
heller, denne kaffen smaker maling. Det jo ikke så rart, den jo mye malt. Jeg kjente den, men samtidig den var så tørr at... Cheers. Den neste her har jeg nesten ikke lyst til å fortelle engang, for den så dårlig. Og så var det pedikyristen som var så nervøs for å gjøre en dårlig jobb at hun bet negler. Det var en gang to sandhøver som var skikkelig gode venner, helt til den ene sandhøven ble skuffet over den andre. Det var en gang et eple og en pære som skulle på en nattklubb. Pæra gikk rett inn, mens eplet ble stoppet i døra fordi dørvakta var en eplenektar. Ok, den var bare stygg. Og den kjente heller ikke, så den har jeg virkelig lyst til å si. Den mest populære barnesangen i Sør-Afrika er Tutusi i Desmonds bil. Jeg tenker at vi kan fortsette med den vloggen her senere, for det veldig mye forskjellige kategorier i den boka her. For da neste er da tanker om livet, så det blir sånne morsomme sitater og sånn. Så det kan vi da ta i en senere vlogg. Så jeg håper ikke at den moro-vloggen her var alt for tørr. Og hvis den blir det, så jeg har tatt meg litt saft for å bare få dehydrert kroppen litt grann og stemmen, fordi det var så tørt at stemmen min bare tørka helt ut. Så inntil videre så vil jeg bare takke for meg, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!